Turen går videre til matbutikken for å kjøpe matvaren Henrik er mest redd for i hele verden, kyllingfilet. Henrik er altså ekstremt livredd for sånn kylling på grunn av salmonella-resistensen. Ja. Ikke salmonella, det er de der Men uansett, andre greiene. Ja, Henrik står jo da på kjøkkenet sitt med en sånn handske på. Det er omtrent som han ser som han i hurtlocker når han skal detonere den bomben. Sånn står Henrik og skjærer opp kylling. Skjærer opp og går fort tilbake med disse handskene. Ja. Så drar han rett ut på byen, finner en 17-åring som han rimmer etterpå. Det er helt greit. Det er ikke farlig. De har antiresistente bakterier, stort sett. Ah!